Hallo og velkommen til en ny video på min YouTube-kanal. I dag så er det fotballkamp. Det er MIF-kamp. Sesongen er egentlig ferdig, men det er kvalikamp. Mjøndalen endte på tredjeplass, og jeg skal på kamp nå om 3. Klokka er You think. Ja, den er sånn 13.25, så jeg skal dit om 50 minutter. Ja, skal dit om 50 minutter. Så vi ses når jeg er på vei. Fokuser. Her er billetten. Med å gi litt hylles til Mjøndalens 2. Kvint Jansen, 5. Ulrik Arneberg, 9. Mats Hansen, 32. Vetle Dragsnes, 11. Christian Gauseth, 16. Mats Gunnarsen, 19. Jonathan Linseth, 7. Amal Pellegrino, 15. Mathias Fredriksen, 18. Andreas Hellum, og den 12. mann, Dala, og 30.50! Nå, det gjør du. Da er det straffe. Det er mål. Og i det 40. spilleminuttet så er det hjemmelaget som skårer, og det er 3-1. Om noen var i tvil, så synges det jo på tribunen. Skåringen ved spiller nummer 7, Amal Pellegrino. Ok, så det som har skjedd nå er at Mjøndalen vant 3-1 over Ullkisa. Neste kamp er vinneren mellom Ranheim og Sandnes Ulf. Vinner vi den kampen, så møter vi 14. plass i Eliteserien. Og hvis vi vinner hjemmekampen og bortekampen, så er vi i Eliteserien, så vi håper på det da. Men nå skal jeg kjøpe godteri. Jeg glemte det i dag.
Men ja, jeg skal ikke avslutte vloggen enda. Nei da. Skal dere inn på butikken, kanskje? Kanskje det gøy. Oi. Ja. Vi ses når jeg er på butikken, i hvert fall. Abonner, like og kommenter. Synes dere for å se på videoen. Abonner, like og kommenter. Alle vil se videre om hvem som du tror Mjønner møter neste runde. Så snakkes vi igjen i en helt annen vlogg eller video. Who knows? Så da vi ses neste gang. Ha det.